Ja, da ser dere så kjekt. Smitt og smøy. Så, det er en forklaring. Som smøyen er her nede, så er vi litt større enn smitten er, for der er det så vidt plass til et menneske. Her er det da selvfølgelig en helt vanlig normal gate. Etter bergensk forhold. Det er ikke det charmerende. Hva gjetter vi på som er bak her, he? Badebasseng? Eller kanskje de har bygget en kopi av en båt? Spennende, da-da-da-da! Det er så vakkert akkurat på denne tiden. Det er sånn rett før da, alt blomstrer. Det er veldig koselig da. For du kan se mye bedre enn når alt blir grønt og tett, vet du.